Ja, mine venner, nå har vi kommet frem til Stavanger, og tradisjonen tro, så er det litt regn i luften. Vi drog jo ifra Gabriel på Rær i går ettermiddag, omtrent på denne tiden. Brukte litt tid på veien til Hanstholm for å... Nei, Hanstholm. Det er jo der det bør gå båd ifra, det er der det ikke går båd ifra. Vi brukte litt tid til Hirtshals. For dette var jo litt sånn røyk og handle litt forskjellig, som skal med når du kommer ifra utlandet. Jeg synes jo at det er provoserende hvor lite du har lov å ta med deg til noe. Men akkurat nå så sitter vi og ser videoer på YouTube. Jeg ser jo på Gabriels YouTube-kanal, så hvis noen har lyst til å gjøre det, så er dette navnet på hans YouTube-kanal. Ja. Så kan dere se mer ifra Rær. Det blåste relativt friskt i Danmark. Disse bølgene her satt vi og så på mens vi ventet på båten. Men det ble alt i alt en ganske rolig overfart, med god mat i buffeten og sånt. Men det er grenseløst irriterende. Du kommer til Norge, har vært ute og hatt det kjekt, og så blir du behandlet akkurat som du skulle vært en kriminell. Bare se på han idiot-tolleren her. Hva verden har han med å spørre oss om saker og ting? Snu når det er mulig, sier han, ja. Men skal ønske det var det. For nå holder vi på å ankomme til Norge. Ja, den siste sovjetiske staten, ja. Nei, sovjet har vel begynt å bli litt sånn galne igjen, men det er ikke så mange forbud der, sier Norge. Altså, se disse her tollgreiene her. Altså, her har vi kjørt gjennom Europa i mange dager, passert mange grenser. Det har ikke vært noe stress, og så kommer du til Norge, og så er det dette du blir ønsket velkommen med. Det er rett og slett, ja, jeg synes det er utrolig ille, altså. At det skal være så umulig å komme seg tilbake til Norge med et smil. Du skal bli utsatt for å bli mistenkt for å være kriminell, bare for at du vil krysse grensen til Norge. Altså, i Norge har du lov å ta med deg 2 liter øl. Ja, snu når det er mulig. Sikkert en god idé. Altså, i Norge kan du ha med deg 2 liter øl. Vet du hvor mange liter øl du kan ha med mellom andre EU-land? 110 liter! Sånn at her er det faktisk snakk om hele 108 liter mindre til Norge. Hva har du vært i? Spanien. I Spanien. Hva har du gjort i Spanien? Jeg bor der. Og jeg har vært på ferie. Du har vært på ferie? Du ja. Bor der? Ja. Hvor bor du? I Mérida i Spanien. Hva sier du? I Mérida. Ok. Hvor lenge har du vært der nå? Måned. Måned. Hvor skal du være nå? Stavanger. Ok. Har du med deg noen av min interesse? Nei. Nei. Ingenting? Nei, ikke over kvoten. Har akkurat kvoten. Har akkurat kvoten med. Hva gjør du for deg når du er hjemme i Norge? Jobber du eller? Jeg jobber. Hva jobber du med? Biler og motorsykler og sånt. Ok. Er det din bil? Nei, det er min bil. Det er din bil? Det er min bil, ja. Ok. Hvor mye er det med deg? Er det mange med deg? Det er 3 personer. En kamerat bak i det, eller? Ja. Han er jo fra Spania, eller? Han bor sammen, vi bor sammen i Spania, ja. Jeg bor sammen i Spania? Ja. Det er greit. Ha det. Kanskje han ikke likte å bli filmet med iPhone. Men skal vel trolig det, ja.
Han likte sannsynligvis ikke å bli filmet med iPhone. Ja, ja. Du filmer? Ja, jeg filmer alt. Kjør 400 meter, kjør sånn rundkjøringen. Det klart jeg har lyst til å legge ut grensepasseringene på. Er ikke sant? Du blir jo aldri spurt om sånn på noen andre grenser. Altså, når du kommer til Norge, så skal de vite alt. Altså, hva for all verden skal norske tollere få lov å vite noen ting som helst? Det er rett og slett helt utidig. Vi ikke har sånt. Dette må avvikles. Se på den stakkars køen som står der, så ikke kommer seg gjennom på grunn av at det tollerene skal kontrollere. Men ok, nå har vi kommet oss ut. Så... Da kommer, dette kommer med litt senere, deres, ja, vi får se på det. Toller er noe dritt i alle fall, det er virkelig dårlige mennesker, tollere, og hva var det Jesus sa, husker du det? Toller og andre syndere. Det er ikke at jeg tror spesielt mye på Jesus, altså, men han har jo levd, det er det ingen tvil om. Så la meg respektere det han sa, i hvert fall på det området. Der ligger broden vi kom med nå. Ja. Fortsatt 1,6 kilometer, altså til høyre på E39. Ja, ja, vi skal vel gjøre det. Altså, jeg begriper ikke hva de tenker på, disse tollerne. De har jo ingenting med å spørre hva vi har gjort i utlandet de. Altså, vi er ikke kriminelle. Jeg synes det er riktig provoserende å bli behandlet som du skulle vært kriminell når du kommer til Norge. Og resten av Europa så kjører du over grensen, og det er ingen som diskuterer noen ting. Nei, Norge er et merkelig anderledes land. Ja, her ser dere hva andre kan ta med seg når de er på tur i utlandet. Norge er temmelig bra, spesielt på alle punkter. Jeg vet ikke om jeg liker den der spesialiteten til Norge. Jeg ser heller litt på Gabriel sine videoer, jeg, men snakker siden. Yeah.